Forsoningen er et hovedord både i det gamle og det nye testamentet, og det samler i et ord hele den frelse og forløsning som Gud har skjenket oss i sin sønn Jesus Kristus. Vi hører om forsoningen på forbildelig vis gjennom alle offrene i det gamle testamentet, og gjennom det ypperste prestlige embetet og den tjeneste han representerer. Og dette er altså forbildelig for det som kommer oss fullt og helt i oppfyllelsen hos Jesus Kristus, Guds sønn. Det betyder i virkeligheten at all den synd og all den skyld og all den skam som hefter ved det enkelte menneske over menneskeheten som helhet, det har Gud i sitt råd fra evighet av, og i sin frelsesvillighet og sin store kjærlighet over synderne, lagt på sin sønn Jesus Kristus. Det som var vår synd og vår skyld, og vår opprør mot Gud, det som mishandlet Gud, og det som skilte samfunnet med Gud, det har Gud lagt på sin sønn Jesus Kristus. Det er derfor han er vår forsoner, og vår stedfortreder, og vår frelser og forløser. Han går inn i vårt sted, og blir alt det vi er av synd og skam. Det leker han i personen, men det overføres med han. Det er derfor det står i det gamle testamentet at straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Og i det nye testamentet står det at han som ikke visste av synd, har han altså Gud gjort det synd for oss, for at vi i ham skal bli rettferdige for Gud. Gud vil aldri gjennom sitt lov kunne godta synd eller bagatellisere den. Den kan bare overføres på en stedfortreder som må inn i vårt sted og gjøre opp for all vår synd. Og ved troen på Jesus og ved troen på Jesus alene får vi del i den forsoning og den frelse og den forløsning, eller frukten av det, for å si det enda mer presis, som Jesus har fullført. Derfor understrekes det veldig sterkt i det nye testamentet at forsoning og forløsning kommer gjennom Jesu blod. Gjennom Jesu blod gir Gud sitt, hele seg selv, til forløsning for det enkelte mennesket. Martin Luther taler om at på billig vis at Jesus skal være det enkelte mennesket, han skal være som gjorde synd. Jesus er i forsoningen på korset. Disiplene som sviktet Jesus, og den er Paulus som forfulgte de kristne, den er Peter som fornektet, og den er deg og meg. Altså det overføres på hånd, og gjennom denne overførelse så får vi altså del i alt det Jesus har gjort oss. Og det er på troen på Jesus og på troen på Jesus alene. Det understrekes veldig sterkt i det nye testamentet at det ikke er troen pluss et land som gir oss del i freds og salighet hos Gud for tid og evighet, men det er Jesu blod, hans forsoningsblod, hans hjerne for oss, og dette får vi del i bare ved å ta oss tilflukt til Jesus. Det er forsoningen og forsoningens følger på en stakkars arm og fattig synder.